Nå er det endelig tid for vårt store og etterlengtede vintersalg. Flere tusen produkter i varehusene skal bort. Hva sier du til en kompakt bordskrutrekker med LED-belysning til kun 199? En effektiv luftavfukter med justerbar luftfuktighet til utrolig 1299? Eller kjøp en oppbevaringshylle med 5 stålforsterkede hylleplater, bare 199? Velkommen til jula! Salg for hjemmefiksere til proffe.